Velkommen til forum i dag, og med meg i studio så har jeg Ole Henry Halleraker. Velkommen skal du være. Takk skal du ha, Anita. Du har vært her før, men du er altså skolemann, og nå også er du konservativ politiker. Det stemmer. Og litt, men jeg tror ikke vi kommer så mye inn på det, at du kan jo styre litt der, men nå må jeg spørre deg en veldig viktig spørsmål, og det er, hva synes du om at FN vedtar etnisk rensing av Judea, Samaria og halve Jerusalem? En blir jo rustet. En blir det. Og samtidig så tenker jeg at FN har vært på en katastrofal kurs ganske lenge. Og nå så dette skjer, så opplever jeg at de i grunnen skriver under på den utviklingen som de er i gang med. De står ikke på siden av sannheten, de står ikke på siden av fakta, de står ikke på siden av det som har skjedd historisk, men de lar radikale krefter innenfor islam få lov til å styre. Men betyr dette her at det egentlig er det slutten på hele FN som da det var? Jeg håper det. Fordi at FN, jeg opplever at når FN har tillatt at dette har skjedd, har de spilt ut sin rolle. Så enten må det skje en radikal forandring i FN, eller så bør FN avvikles for noe bedre. Hva er det som gjør at hele verdenssamfunnet mister hodet? Det er jo ikke noe rasjonelt i det som skjer, eller det som foregår. Det er en slags ren antisemitisme, og da har det jo vært i FN lenge med sin overveldende, vanvittige antall fordømmelse av Israel i forhold til alle andre stater. Ja, og jeg tenker det at en del av dette handler rett og slett om at i stedet for å anklage den parten som er skyldig i det som skjer, nemlig Hamas, og nå kommer jo Hezbollah også opp, og Iran for all del, så velger en å la Hamas sette premissene. Og en velger å la de få lov til å styre, fordi at om en ser på det med litt avstand og prøver å holde seg litt i balanse, det de nå gjør, det er at de lager et brohode for å ta hele Israel. Det er jo det som ligger bak her, og det kan en se i alle disse her forskjellige avtalene som har vært lagt, og som palestinerne har brutt, den ene etter den andre. Og hele veien så handler det om en ting, og det er for å bruke vår motpart sin argumentasjon, from the river to the sea. Det de er ute etter er å utradere Israel. Og det gjør de ved å vedta en resolusjon som er ikke bindende, men som likevel forteller om holdningene til mer enn halvparten av FN. Og det vi snakker om er jo C-områdene, som er Israel sine områder. Og ut av Israel sine områder skal altså israelittene kastes. Og dette er til Oslo-avtalen som heller aldri har vært ratifisert, så egentlig så har de jo hele Judea og Samaria. Ja, sant? Ja. Men Israel hadde helt sikkert vært konform med en avtale der de hadde sine 800 000 mennesker som har flyttet ut der. Det er ikke så rart, det er et frimerke av et land. Ja. Ja, og det er en dyrkbar jord, og de bygger og bor til fordel for alle som bor der hvis det har vært fred. Og jeg må innrømme, Anita, at det gikk lenge før jeg satte meg inn i A og B og C områdene i Judea og Samaria. Ja. Og jeg vet ikke helt hvorfor, men når jeg så på det lappverket som den avtalen innebærer, så ble jeg jo litt sjokkert over at jeg ikke hadde fått dette med meg. Ja. Fordi at det er ingen tvil om hva Israel har råderett over, og det er de områdene som nå skal renses
for jøder. Ja. Og jeg har kjørt i disse områdene, og jeg har sett de store skiltene som står i veien når du kjører inn i B- eller C-området. Nei, det er A-området, sant? Ja. Altså i palestinsk-arabiske områder. Og der står det jo at her er det forbudt for jøder å komme. Ja. Altså det er jo, og så snakker man om at Israel er en apartheidstat. Man snur jo det hele på hodet. Israel, i Israel så er alle nasjoner, alle religioner, alle folkeslag er i Israel og lever der i Israel, selv om det er en overvekt av jøder. Mens i palestinske områder så får ingen jøde være der. Nå skal de kaste ut 800 000 som bor i de områdene som altså er jødiske. Ja, og jeg tenker det at dette forteller oss at dette er, ja, det er krig og konflikt og mennesker dør i hopetall, og det er forferdelig. Men likevel så er dette en krig om ideer. Dette er en krig om ord. Og det kommer jo helt tydelig fram når det at FN vedtar en sånn resolusjon som det de gjorde. Fordi, som du sier, du kjører i disse områdene, du møter disse skiltene som sier at det er forbudt for jøder. Men det som er interessant, det er at hvis du hadde kommet andre veien, så står det ingen skilt om at dette er forbudt for arabere. Det er ingen steder som er forbudt for arabere, men det er altså områder som er forbudt for jøder. Ja. De kontrollerer andre veien, men det er imot terror. Ja, og det er noe helt annet. Det er noe helt annet. Ja. Så dette er en, dette er en krig om ord og ordenes betydning og ideologier. Hvordan kan dette stoppes? Tror du på Kamala Harris? Du ler om prins som Kamala Harris, du nå. Jeg håper ikke det. Ja, men noen, jeg er satt sammen med en kristen mann som alltid har støttet Israel og sånn. Og han sa at nei, han trodde ikke at Kamala Harris var så farlig, det var Trump som var farlig. Ja, ja. Og der er jo skapt en holdning i Norge, mer enn noen av de andre skandinaviske landene, at Trump er farlig. Det er der. Og så er det faktisk slik at Trump var president i USA i 4 år. Går du tilbake igjen og ser på både hva han gikk til valg på og hva han gjennomførte, så er vel han en av de mest redelige. Han har en upolert adferd, men det han gjør har vært åpent og tydelig, og hvem som helst kan velge å se det om de vil. Det som er sannheten akkurat nå, og det er bare vel en måned til 5. november, det som er sannheten akkurat nå, det er at det republikanske partiet har valgt sin kandidat. Og det har også det demokratiske. Det er ikke slik at den har valg mellom flere enn to. Og da er det slik at spørsmålet står mellom Kamala Harris og Trump, og Kamala Harris håper jeg for all del at vi ikke får. Ja, hun har jo ikke, hun har jo, for det første sier hun at denne staten som de snakker om i FN, at den må opprettes, selv om Amerika under Biden fremdeles har stemt imot. Ja da. Den må opprettes, og hun har sagt at hun var imot, at hun var, de ville ikke sende våpen når de ikke inngikk en våpenhvileavtale. Det var jo ikke Israel som ikke inngikk den. Det var jo Hamas som sa nei og lagde det, og sa at, at i dag gikk ikke det å levere tilbake igjen gislene. Og det går jo ikke an. Nei. Det går ikke an. Så hun er, Kamala Harris er farlig. Og se det sånn. Ja, det er jo. Hun er farlig fordi hun har holdninger som er skremmende. Både når det gjelder radikal kjønnsideologi, men også når det gjelder Israel, og når det gjelder abort, og når det gjelder faktisk ganske mange ting som vi vil plassere i boksen woke. Kamala Harris tror jeg en skal være veldig, veldig på vakt mot. Hun har en evne til å opptre som veldig positiv.
og lurer nok mange på den måten. Mens Trump har det stikk motsatte. Ja. Bart Eide tror at Samaria er okkupert. Hvorfor kan du belegge at det er feil? Altså, for det første, Bart Eide har drukket veldig djupt av Hamas sitt beger. Han tror på palestinerne og det de sier, selv om historien fra før 48 og frem til i dag forteller med all tydelighet at vi sier det som skal til for å vinne fram, og vi sier forskjellige ting til Vesten i forhold til det vi sier til araberlandene. Det er Hamas sin måte. Ja, det er hele det palestinske miljøet sin måte å snakke på. Jeg opplever Bart Eide og Støre på dette feltet som naive, godtroende, fordi at det er og det er helt tydelig i alle de føringer som har vært gjort i, ja, etter krigen, at det er et mål, og det er at Israel skal bort. Og i sin naivitet så stemte de også for den resolusjonen i FN, ja, som sa at staten skal opprettes, og og alle 800 000 jøder skal forflyttes inn et år. Det gjorde ikke Sverige og Danmark, og det var 54 land som avstod. Hvorfor har Norge rundt seg så langt ut på fjorden? Ja, det er et veldig godt spørsmål, og jeg tror det handler rett og slett om at de er blitt fanget av en ideologi som sier at palestinerne er undertrykt, og at man alltid under alle forhold skal støtte de undertrykte, som også forklarer hvorfor en ikke får en voldsom reaksjon i forhold til 7. oktober i fjor. Når generalsekretæren fra FN går ut og sier at jeg må se på konteksten. Ikke sant? Altså, som om konteksten gir lov til å skjære opp gravide og ta livet av barn. Og vi skal ikke gå inn på detaljene, for det er for grusomt. 1200 drepte, ja. 200 og i alle fall 51 gisler, ja, og 6000 skader, sivile, ja, alle sammen, bønder og lærere og barnehagepersonell og familiemedlemmer. Utvetydig sivile. Ja. Ja. Og jeg tenker det at Norge har, med den politiske ledelsen vi nå har markert seg som Palestina-forkjempere, ikke Palestina-vennlige. Og når Bart Eide sier at vi er venner av Israel, så oppleves det som en voldtektsmann som sier til den han har voldtatt at jeg er din venn. Men det som regjeringen gjør er jo også helt i utakt med Oslo-avtalene. Spiller Norge seg totalt ut av muligheten til å være en fredsmekler i verden. Vi har jo vært fredsmekler i mange sammenhenger, og også i denne sammenhengen med Oslo-avtalen. Jeg må jo bare si at dette konglomeratet som du har sett deg inn i nå med A, B og C-området, så ut som en kreftsfull for meg. Ja. Og det gjorde jeg fra dag 1. Men allikevel så har man jo, så var det jo noe rasjonalitet, eller i hvert fall noe fornuft i Oslo-avtalene, men det er jo totalt forlatt nå. Jeg tror Oslo-avtalen stort sett lever i Oslo. Jeg tror det er den eneste plassen det lever, og da i regjeringskvartalet. Det er hele forutsetningen for Oslo-avtalen var jo opprettelse av to stater, og at det var de to partene som selv skulle komme til enighet om det. Ja, og det, jeg må bare si det, det har det jo vært helt ifra
1948 i alle fall. Mm. Altså i San Remo så var det en israelsk stat, og den inneholdt både det som er Israel i dag, Judea og Samaria, og hele Jordan. Mm-hmm. Så var det i 21 av England tatt en grense ved Jordanelva på grunn av arabisk press. Ja. Ja. Men resten, Judea og Samaria, Jerusalem var internasjonal, men både Gaza og alt sammen var jødisk. Ja. Og så i 1948 så lagde man et forslag om deling av rest i Israel. Mm. Med en tredje, altså en andre arabisk, palestina-arabisk stat. Det kunne det da blitt, for jødene sa ja. Mm. Men araberne sa nei og startet en krig som de tappte. Men her har vi jo en historikk som jeg har henvist til, som går på at hvis en ser på alle de punktene der det ble gjort avtaler, så har Israel vært imøtekommende, og araberne har konsekvent sagt nei. Ja. Og det har skjedd igjen og igjen. Og det vi også skal være klar over når det gjelder resolusjonen som ble vedtatt i FN, det er at ja, den går på Judea og Samaria, den går på Øst-Jerusalem, men den går også på at verdenssamfunnet oppfordres til å boykotte Israel, til å ikke kjøpe varer fra Israel. Oi, er det inkludert? Det er inkludert. Og da er det jo en helt ny politikk fra regjeringen, uansett. Og så inneholder den også at ingen skal selge våpen til Israel. Så altså det en prøver å gjøre, det er å isolere Israel fullstendig, slik at Israel ikke skal kunne forsvare seg. Man vet jo da at hvis palestinere-araberne, eller araberne får vi si, som bor i palestinsk, tidligere palestinsk område, hvis de legger ned våpene, så er det fred i morgen. Nemlig. Ja. Hvis Israel legger ned våpene, så er de utslettet i morgen. Ja da. Så det er så enkelt egentlig. Mm. Jeg har kikket litt på historien, og Gerhardsen, det er jo en kjent figur i Norge. Ja. Einar Gerhardsen, Håkon Lie og mange flere av Arbeiderpartiet sine helter, de støtter Israel varmt. De opprettet til og med en kibbutz i Israel. Mm-hmm. De inviterte israelske lederne til Norge. Jeg har sett Golda Meir som var her på 17. mai, for eksempel. De har vært utelukkende, de var utelukkende positivt, og de ga tungt vann til Israel. Mm-hmm. Mens Amerika sa nei, så ga de tungt vann til Israel, sånn at Israel har, tror vi, atomvåpen. Hvorfor, hva er det som gjør at AP av i dag er så blinde? Jeg tror det handler om historieløshet. Jeg tror det handler om at når vi snakker om Gerhardsen, når vi snakker om Håkon Lien, når vi snakker om de andre store arbeiderpartilederne, så hadde de opplevd krigen. De hadde opplevd det grusomme som kom til overflaten etter 45, når en så det voldsomme nivået av drap på jøder som hadde skjedd. De hadde dette med seg, ikke som noe de hadde lest i en bok, men noe som de selv levde samtidig med. Jeg tror det er en del av det. Og så skal vi ikke glemme at hele kibbutz-bevegelsen i Israel var en ateistisk måte å arbeide på. Her snakker vi om et kollektiv. Her snakker vi om at ingen skulle eie noe. Her snakker vi om at barna skulle bo i egne barnehus og få sin oppdragelse der. En helt ny verdensordning. Og jeg tenker det at en del av disse idealene samsvarte med venstresiden sine verdier. Ja, men kibbutzene er jo fortsatt der. Kibbutzene er der fremdeles. Og mange har de samme ideologiene fremdeles, selv om det er forskjellige holdninger. Men den store forskjellen er at de bygger Israel. Ja.
Og de er noen av de som har gjort ørken om til hager, som har gjort sumper om til dyrkbart land. Det er helt fantastisk for en jobb de har gjort. Og jeg kan ikke forstå at ikke miljøbevegelsen i hvert fall protesterer på Hisbollah som nå brenner ned hele Nord-Israel. Skogene som vi har vært med og plantet. Norge i dag har en egen skog. Jeg har ikke hørt at den er brent enda, og den ligger litt lenger sør. Mm-hmm. Men når hele Nord-Israel er svart fordi at rakettene som rett dette ned brenner, om de ikke klarer å skade de folkene som er flyttet, så skader de markene og dyrkbar jord. Jeg vet ikke om du så det, jeg tror det var i VG, men tar ikke det for sannhet. Men et kart over Israel og Libanon i dag, der det viste røde prikker der Israel hadde bomber, og gule prikker der Hisbollah hadde bomber. Og det var en liten håndfull med gule prikker, og så var det tett, det var peppret med røde. Og grunnen, altså, min reaksjon er at de våger å lyge på det nivået. Ja, det er helt greit. Ja. Vi bruker tiden vår. Tror du Israel vil overleve, og hva med Norge? Jeg tror Israel vil overleve. Jeg er helt sikker på at Israel vil overleve. Israel har noe som kanskje ingen andre land har, nemlig en historie som forteller at nå er det de som styrer seg selv. De vet at de ikke kan stole på noen andre, for til og med deres venner svikter når det er at det blir tøft. Så de stoler på seg selv. Og jeg er helt overbevist om at Israel kommer til å stå denne stormen, og Israel kommer til å gå seirende ut. Det som bekymrer meg, det er når vi i Norge har anerkjent en palestinsk stat, når vi skriver under eller stemmer med på denne resolusjonen, og fremtrer på den måten vi gjør, så må vi være klar over at når vi snakker politikk, så snakker vi politikk, men her snakker vi om noe mer enn politikk. Her snakker vi om noe åndelig. Vi har faktisk med Gud å gjøre. Og Gud har sagt, den som velsigner Israel, blir velsignet. Den som forbanner Israel, blir forbannet. Jeg er bekymret for Norge. Det var vektige ord til slutt. Takk for at du bidrar med ditt, og takk til deg som så på. Og husk at du kan gå inn på idag.no og bli vis. Vi taler der andre tider. Og nå får du også en kort speakerskåne. Velkommen til speakerskåne forum i dag. I dag skal vi se på et vers fra Salme 83. Der står det så overskrift, Gud, ti ikke, vær ikke stille. Og det handler om Israel, Guds folk. Der står det slik i vers 4. Med svik legger de hemmelige planer mot ditt folk, og de rådslår mot dem du verner. De sier, kom, la oss utslette dem, så de ikke mer er et folk, slik at ingen lenger minnes Israels navn. For med ett hjerte rådslår de med hverandre, mot deg inngår de pakt. Edoms telt og Isbalittene, Moab og Hagrittene, og så kommer en rekke navn nedover. Og hvem er det i dag? Er vi nå midt i Salme 83, krigen? Noen stiller det spørsmålet. Hvem er det som sier, kom, la oss utslette dem, så de ikke mer er et folk, slik at ingen lenger minnes Israels navn? Ja, det står sort på hvitt i programmet til Hamas. Alle kan lese det på nett og i Norge i dagbøkene. Det står sort på hvitt i programmet til Hisbollah. Det står også lignende ting i PLO sitt program. Det er også den radikale islamismens navn, kom, la oss utslette Israel, så de ikke mer er et folk. Da må vi spørre, hva gjør vi i denne situasjonen? For det blir fusket med fakta i media, Israel forsvarer seg, og så blir det kalt folkemord. Men akkurat som når NATO forsvarer seg, så er det liv som går tapt, men det må de ta skyld for, som bruker sivile som skjold for sine våpen. La oss be for Israel, og la oss stå sammen med Israel i denne krigen for å utslette dem.